Ja, nå sitter vi jo i paradiset her, og det noe som preger paradiset, det er jo uskyld. Ja, paradiset Norge. Skal vi gå litt? Paradiset Norge. Ja, vi går litt der opp, eller sånn, her holdt jeg på. Du vet, jeg er jo et asfaltbarn, så jeg er ikke vant til å gå på skogbunn. Jeg tror det er godt for oss å gå på skogbunn. Ja. Jeg tror Jeg tror det har vært bedre å falle på skogbunn enn på stengrunn. Så, absolutt. Jo, hva sa du? Uskyld? Uskyld, ja. Ja, fordi det er jo... Altså, i paradis så hviler jo lammet ved løvens fot. Ikke sant? For der er det liksom så, det er så harmonisk, og alle, ingen spiser hverandre. Nei, husker du det der? Alle er blitt vegetarianere. Husker du våken opp, det der var det mormonertidsskriftet, det der med, hadde jo sånne bilder fra paradiset. Åja, og da var det bildet, ja. Jeg tror det var et av bildene, så... Fordi, og det jeg tenker på Disney, vet du. Ja, på Disney, ja. Men Disney, vet du, sånn Snøhvit, og der hvor alle dyrene kommer i vinduskarmen, og alle er bare... Kule. Ulven ligger med poten under hodet og tikker kjærlig opp på kaninen ved siden av og sånn. Så koselig, da. Men det var vel kanskje det er noe sånn mormonsk over Disney. Men det er en annen historie. Ja, det er en annen historie, ja. Nei, altså, det er klart, i paradiset så skilles det jo ikke mellom, altså det er ikke noe som heter godt og vondt eller stygt og pent. Nei. For der er alt likt. Altså paradiset er jo en tilstand. En politisk korrekt tilstand? Ja, veldig politisk korrekt tilstand. Der er det, altså woke identitetspolitikk og alt sånt må jo være gjennomført 100% sannsynligvis i paradiset. Men det interessante er jo også at paradiset, der er jo alt. Det er sånn som det er her nå, vi ser jo ingen, ikke sant? Det er helt stille, der er jo alt i en tilstand. Og det er ingen utvikling, fordi i utvikling så ligger jo smerte. Altså det var jo da man ble utvist fra heimen, altså Eva da, ikke sant? For de var slemme og spiste av kunnskapens tre, så var det, ikke sant, du skal føde dine barn i smerte. Ikke sant? Og det å føde, altså det å være svang med et barn, føde og oppdre et barn, ikke sant? Det er jo en prosess, det er en gledelig, men også en smertefull prosess da. Så det er liksom smerte med vilje, det da? Ja, fordi riktig, paradiset, det som er interessant for paradiset er jo, det er heller ingen friksjon, fordi det er heller ingen utvikling der, rett og slett. Det står stille. Ja, riktig, alt var uskyldig, og det interessante er jo også at sånn er det jo også med barn, at barn, veldig små barn da, de er jo ofte også uskyldsvesener, og fordi de vurderer ingen hierarkisk. Nei. Ikke sant? Han eller hun eller hen er stygg eller pen, eller dum eller klok, altså ingen hierarkisk vurdering. Sånn er det jo til et punkt. For oss mennesker, ja. Og så begynner vi å vurdere hverandre. Og ikke minst, ikke sant, når vi kommer opp mot altså overgangen barn til ung, nå har det jo plutselig blitt sånn absurd at det er jo ikke noe som heter ungdomstid lenger. Du er liksom barn til det er 18, og så plutselig er de voksen. Det er jo helt absurd det der, men en annen historie. Men la oss ennå anta, jeg håper ikke noen blir støtt av at jeg bruker ordet ung da. Det kan jo fort skje. Ja. Så poenget er at når du da kommer opp i puberteten, gjerne, så begynner du ikke minst der, og vurderer folk hierarkisk. Og da kommer skylden inn i livet ditt, Jan. Det er da kommer forsvinner uskylden, ja. Ja, da forsvinner uskylden. Det er ikke sant, når du begynner å vurdere andre hierarkisk, det er da du går ut av uskyldstilstanden, da. Det er da. Men det er også, ikke sant, da du begynner, ikke sant, du bare vurderer, men du også da i vurderingen foretar valg. Ikke sant, som jeg sa i sted at hun er pen, attraktiv, hun er ikke pen, ikke attraktiv. Da vil du ikke være med han stygge. Nei. Og så altså, men da, det som er problemet da med det,
er at da tilfører du andre smerte ved at du, altså ved at du avviser det, at du ikke er interessert. Men samtidig så blir du også selv påført smerte og avvist. Ja. Og du går inn i den vanskelige voksenperioden da, hvor det er ikke nok at du bare er til. Dette er altså utrolig dårlig reklame for liv. Fordi du vet det er jo nesten ikke nødvendig å vite dette før det skjer, tenker jeg. For det er jo så ubehagelig. Dette treet her, for eksempel, det er bare til, ikke sant? Det trenger ikke å være pent, eller stygt, eller klokt, eller dumt for andre trær. Det er til. Ikke sant? Og når vi er barn, altså i uskyldstilstand, så det er bare nok at du er til. Du trenger ikke å være noe mer enn at du er til. Fordi Det er det jeg vil si noen ganger, jeg som ikke har barn selv, men er fadder til noen, og har andre barn i familie og krets, så kjenner jeg noen ganger på at når jeg er sambarn, så kaller jeg det for barneterapi. Fordi jeg blir litt sånn, får litt energi av det. Og det er kanskje fordi jeg kjenner litt på den uskylden igjen da. At jeg ser mitt liv gjennom barnas øyne, og husker hvordan det var da. Og det er litt terapeutisk. Helt til barna blir ufyselige da, for det hender jo også. Men det er jo foreldrenes feil. Du vet at den store sorgen for veldig, veldig mange, egentlig nesten alle da, er jo det at du ikke blir elsket fordi at du er til. Fordi men du blir elsket fordi at du er pen, eller sjarmerende, eller klok, eller ung, eller gammel, eller rik, eller et eller annet. Fordi den store drømmen er jo å tenke om noen bare kunne elske meg fordi at jeg var til. Men Lars Lange, jeg er veldig glad i deg bare for den du er. Helt oppriktig. Det tok jo bare et øyeblikk. Som en venn, da, vil du merke. Selvfølgelig. Sånn at jeg kan dytte deg litt bort også. Men vi har et vertikalt vennskap. Altså, vertikale vennskap de går sånn. Ikke sant? Også de horisontale, det er knullingen og alt det der, de går sånn. Så et vertikalt vennskap det er ganske sunt. Veldig sunt, og vi er jo vertikale nå. Dessverre er jo alt for lite av de der horisontale vennskapene da, men det er... Så i vår alder må man jo betale, dessverre, når det kommer til den slags. Da er det på tide å runde av. Det er på tide å runde av. Men ikke sant, og det interessante med den setningen, Jan, er jo at den ikke sant, bærer også en skyld i seg, da. Av det jeg sa, det er altså jeg sa. At et uskyldig menneske ville aldri sagt noe så våget. Og et uskyldig menneske ville heller aldri begynt å skamme seg over at noen andre sa det. Nei, riktig. Slik at, men, så det interessante er, og det er det som er min hovedanklage mot Gud og skaperverket, at hvorfor får vi ikke lov til bare å bli elsket for at vi er til? Hvorfor må vi være noe?